Og jeg er hellig overbevist om at hvis alle mennesker hadde gjort det, så hadde vi ikke hatt et overvekstproblem. Jeg er så sikker på det, for det stopper seg selv. Velkommen til Gympodden, den joviale podd- og videokasten for deg som glad I trening, ernæring og din aktive livsstil. Fylt med digresjoner, god stemning og I dag en gjennomgang av de nye kostrådene. Vi sitter på Vestlia Resort på FPT-viken som I fagsamling regi av Akademiet for personlig trening. Og som kjapt introduserer oss for nye og gamle lyttere. Navnet mitt Lasse Matberg og med meg så har jeg Fredrik Kvi. Og vi... Jeg og du, Fredrik, vi to trøndere som utgjør podd- og videokassen Gympodden. Men ingen ny episode uten en liten fot I bakken på hvordan det står til med vårt aktivitetsnivå. Har du vært på gym I det siste? Jeg har det, vet du. Hva har du gjort? Nei, vi driver og pumper litt ned I kjelleren her på Vestlia Resort. Ja. Vi koser oss der. Testet veldig mange apparater nå. Det har vi. Ja. Ja, absolutt. Vi har ikke vært og svømt enda. Nei, det har vi ikke. Det har jeg litt lyst til å gjøre før vi fer. Forske litt på det I morgen. Ja. Men vi har jo med oss en gjest helt fra start av. Ja, sjefen selv. En habil kamerat blitt og partner, ja. Espen Arntzen. Velkommen. Takk, jeg alltid like fascinert over at du må lese etter episode nummer 200, så må du fortsatt lese ja, teksten. Ja, men jeg liker å ha det oss selv. Her må vi oppgradere litt. Nok om det. FPT har 20-årsjubileum I år. Det har vi. Ja. Det kult. Gratulerer. Det betyr at jeg har blitt en gammel mann. Nei, nei, nei. Moden. Moden mann, kan jeg si. I hvert fall aldersmessig. Fortsatt så jeg jo 12 I hodet. Men ja, det 20 år. Vi startet faktisk I oktober 2004. Oi. Så ble selskapet registrert første gang. Ja. Så det var, og da hadde det vært en våt drøm I... Jeg våger vel å påstå hele mitt liv, jeg kan ikke engang si voksne liv, for jeg var jo 30 når det skjedde, knapt voksen. Mm. Men hele livet så har jeg drømt om å få lov til å jobbe med trening, det har liksom vært min store lidenskap. Så det å sitte her etter 20 år, jeg fant noen bilder fra jeg var 18 år gammel. I svart-hvit? I svart-hvit, faktisk, I disse gode gamle boligbuksene. Jeg tror at hvis jeg hadde spurt den gutten den gang, hvordan vil livet ditt se ut... Ja. Og han hadde beskrevet dette her, så hadde det vært en drøm. Det var sånn der, vet du hva, kunne jeg bare opplevd det, så hadde det liksom vært 10 av 10 mulige. Ja. Og her sitter vi da, ekstremt heldig, så det vi takknemlige for. Det så kult, jeg har lyst til å se det bildet forresten. Ja, det det mange av de. Det var såpass sikkert bare for historien dine, det var jo det her gamle Better Bodies, skikkelig bolebukser. Ja, ja. Det var akkurat samme år som jeg var russ. Som jeg kjøpte disse buksene. Ja. Så jeg syntes jeg var dritfin. Så hadde jeg kjøpt dette her. Det var en sånn stroppeskjorte, og så var det sånn kort genser med liksom brei hals og alt mulig sånt. Og disse spraglete buksene. Og kom ned når vi skulle ha russerevyen, og så møtte jeg noen I gangen som sa at «Å fy søren, når du har kledd deg ut sånn, da kommer det til å bli et skikkelig bra show». Mens jeg hadde jo satt meg de klærne som jeg syntes var dødsfin. Så jeg ba «Du har kledd deg ut sånn». «Når du har kledd deg ut sånn, da må det bli et skikkelig bra show». Jeg ba «Hva faen, det her jo liksom nye outfitten, så det var jo litt nedtur». Så, men sånn det. Ja, vi har mange gode historier på lager her, men vi skal gå inn på kostrådene til helsedirektoratet. Det dagens tema. Mm. Og de kom 15. august, og de skriver faktisk som følgende. Nå har helsedirektoratet lansert nye kostråd for god helse og gode liv. Punktum. Og jeg tenker at vi egentlig bare begynner på toppen. De har jo laget en sånn bullet point nedover. Ja. Og på toppen så står det «Ha et variert kosthold». Velg mest mat fra planterike og spis med glede. Mm. Da, jeg må jo, I utgangspunktet, alle anbefalinger og råd jo fantastiske, så vi får noen ledestjerner. Mm. Jo flere regler vi får, jo vanskeligere mener jeg at det vil bli, fordi at du får så veldig mange hekker du må hoppe over på veien du skal sjekke av den og den og den og den, ellers så føler du at du ikke strekker til. Ja. Hvis du da velger å komme med noen råd, så mener jo jeg at for at det skal være noen hjelp, så må det være ganske konkrete. Og når du spiser variert, ok, det høres kjempefint ut, og det litt sånn, jeg får sikkert trøbbel for det, beklager jeg til dere på forhånd, det politikersnakk.
bruker mange ord, sier veldig lite. Så hva variert? Hva vil det si for variert kosthold som jeg synes jeg har? Hvis du ser på min matvareliste, så det 15 matvarer gjennom en uke som jeg spiser. ja. Og så sitter jeg og sier at jeg relativt opptatt av det, og har vært det hele livet, og vet relativt mye om kosthold, og hvordan jeg forholder meg til det. Men mitt kosthold jo, i forhold til ganske mange andre, overhovedet ikke variert. Fordi at det havregryn, det egg, det noe proteinpulver, det cottage cheese, det laks, kylling, kanskje noe kjøtt, det ris og poteter, kanskje noen grove brødskiver. That's it. Mm. Og da det sånn, det variert? Jeg vet ikke, det kommer jeg på hva du sammenligner med. Sammenligner du med han som spiste den der Super Size Me, bare McDonald's? Ja. Ja, men selvfølgelig da min matvarer, eller mine matvalg, de veldig varierte. Mm. Men går du i en eller annen utenlandsk grønnsaksbutikk, så finner du 500 ulike grønnsaker som du aldri har sett før, mm. da kan vi begynne å snakke om variert. Så ja, det variert, men det ikke noen definition på hva variert i en sånn tilfelle som det. Nei. Og så blir det jo sånn spis med glede. Ja. Men, sorry at jeg flirer. Ja, men det jo... Husk å se det øynene til Espen. Det himmelig, og så skjer bare det kvite. Ja, for det spise med glede, hva betyr det? Ok, men spise med glede. Hvis du spiser mat du ikke liker, så ikke det med glede. Spiser du mat du liker, så det med glede. Så det liksom, det så vanskelig å si, ok, men spis det du får, og så må du smile på veien. Jeg vet ikke hva det vil gi til mennesker, og det det som jeg så opptatt av. Mm. Når du sier noen ting som sånn, jeg sier dette for å oppnå dette. Og hva det vi forsøker å oppnå med det rådet? Jeg vet ikke, spis variert, jeg skjønner det, men hva vil det innebære? Og i tillegg spis med glede, hva vil det si? Skal du spise med glede, kan du kompromisse med glede for å spise variert? Eller skal variasjonen stå foran gleden? Fordi at hvis jeg skulle velge å bare spise med glede, så hadde jeg spist de matvarene som jeg liker. Spiser jeg med et stort smil om munnen, dette synes jeg kjempegodt. Som et eksempel, jeg har noen sånne relativt skrullete ting som jeg liker. Mm. Pepperkakedeig en av de. Kine var i butikken her, nå vi på Vestløs, hun var på Spar her og fant frossen pepperkakedeig i butikken. Den tok jeg en bit av før jeg gikk opp hit, og da smiler jeg. Men den står ikke på noen sånn, vet du hva, dette skikkelig variert og bra å spise. Så igjen, så det så vanskelig. Skal jeg spise variert, men være mindre glad, eller skal jeg være glad og spise mindre variert? Så det blir så diffuse råd. Jeg synes det vanskelig. Jeg anerkjenner jobben som gjøres sitt, og det kjempevanskelig, fordi det kulturer, synspunkter, meninger og så videre som vi vokser opp med. Men for at det skal være noe vitsig, så synes jeg liksom at de må jo bli mer konkrete. Hva skal vi spise? Og så får folk velge det eller ikke, for det her blir jo en sånn, vet ikke. Ja. Nei, men de skriver også «Velg mest mat fra planterike». Ja, og det jo kjempefint hvis du ser på hvor det troligvis kommer fra. Vi ser på miljø, vi ser på klima og alle disse sakene her, så da må man begynne å se at, vet du hva, da har det også andre hensyn enn det rent liksom, fysiske og mentale knyttet til helse og mat. For at nå begynner man å se på, vet du hva, hvordan skal vi ta vare på miljø, hvordan skal vi ta vare på klima, og så videre. Og hvis du en Maasai, eksempelvis, spis fra planterike, de spiser kjøtt, drikker blod fra kua, som vi vet, jeg har vært så heldig å få vært i Kenya og snakket med noen av disse Maasaiene som og så drikker de noe melk. Det det de gjør. Mm. Og det kommer ut til å følges ned på noen av de andre kosterådene, liksom i forhold til fett og alt mulig sånt. Det kjøtt og blod og melk. Kanskje litt ris, det det de har. Og da det liksom, okay, men det ikke liksom så svart-hvit for alle. Og dette norske kosthold. Norske kostholdsråd, hadde du reist til Kina, så hadde jo kostholdsrådene vært helt annerledes. Så da må man jo tegne over seg at mange av disse tipsene her, de basert på kulturen vi lever i, landet vi lever i, økonomien vi lever i, og litt dette paraplybegrepet i forhold til klima, dyrevelferd og så videre. At plantebasert mat sunt, det nok ingen tvil om. Så det å si spis mer mat fra planteriket, det støtter jeg jo 100%. Så det jo ikke noen bekymringer rundt akkurat det. Men vi må også se på hvor det kommer fra. For det ikke utelukkende sånn at spiser du plantebasert så alt bra, og spiser du ikke plantebasert så det ikke ok. Fordi at Maasaiene, som sagt, der det kanskje ikke så veldig mye frukt og grønnsaker til vanlig. Men de har også, hadde i hvert fall, veldig lav forekomst av hjert- og karsykdom. Så også på Eskimoene, det ikke så mye liksom, som vokser opp av isen, så da blir det et ensidig kosthold liksom, i forhold til det. Så kjempebra, men vi må liksom spole litt tilbake til hva innebærer det, og hvorfor kommer disse tipsene. Ja, jeg tror egentlig de blander, du veldig inne på det, vet du, men de blander liksom, politikk
etikk og dyrevelferd og alt det der inn I noe som skal være så direkte og tydelig som kostholdsråd. Ja. Det kun det det skal handle om. De drar inn masse andre parameter, og så blir det sånn at nei, vi må ta hensyn til det og det og det og det. Og da blir det feil da, mener jeg da. Ja, jeg enig med deg. For meg så jo kostholdsråd, det jo som fartsgrensa på en vei. Mm. Det står 60, da kjører du I 60. Og så det noen som sier, det råd, det ikke krav. Nei, det en annen sak. Men for at jeg skal vite omtrent hva som smart, mm. så det greit å vite at det står 60. Hvis jeg velger å kjøre I 70, så noe det mitt valg. Men da har noen sagt at, vet du hva, denne veistrekningen her, den anbefales å ikke kjøre fortere enn 60. Det en grunn til at I noen av disse svingene så står det, opps, her det bare 40. Mm. Det for at da har myndighetene sagt at, vet du hva, det å ta den svingen her I mer enn 40, det ikke noe smart. Så kan jeg kjøre I 50 allikevel. Men anbefalingen noe annet. Og det det samme her også, hvis man har sagt, vet du hva, spis så mye av det, så mye av det, og så mye av det, så har man I hvert fall hatt noe sånn, ok, men da jeg omtrent innenfor, for her blir det jo sånn, du stikker en finger I lufta og sier, ok, men jeg skal spise variert, jeg skal spise med glede, hvor glad skal jeg være, hvor mye planter skal jeg spise, det kjempevanskelig. Mm. Og jeg synes jo det trist, fordi det sitter en mottaker på andre siden, som sitter kanskje nå og sier at nå skal jeg forholde meg til disse tipsene, og så vet du ikke hvor du skal begynne. Det blir jo komplisert, for det sånn, ok, jeg vet jo ikke. Nei. Når vi som fagpersoner diskuterer dette her, så blir det jo kjempevanskelig for dem som sitter på andre siden og ser variert. Jeg vet ikke hvor glad jeg hjelper å smile mens jeg spiser. Ja. Det jo det som blir så vanskelig. Ja, da repeterer jeg det, men det det som litt klant. Neste punkt jo litt mer konkret, Fredrik. Ja, den vi kanskje litt mer enige om. Frukt, bær eller grønnsaker bør være en del av alle måltider. Ja, og det høres jo... fint og flott ut, mm. Og ser man på en sammenligning av proteininntak, så ser vi ofte på gram per dag. Mm. Og vi sier at så lenge du dekker proteinbehovet ditt per dag, så du omtrent innenfor. Da du en check på det. Mm. Og så det kanskje optimalt å dele det opp I 3-4-5 måltid I løpet av dagen. Mm. Sammen med frukt og grønnsaker, så lenge du får I deg nok frukt og grønnsaker I løpet av en viss tidsperiode, så tenker jeg at det bør være ok. For at det ikke sikkert alle sier at, vet du hva, jeg skal ha frukt og grønnsaker til alle måltider. Det veldig konkret I et sånt tilfelle, selvfølgelig. Og nå vi litt tilbake på at her du plutselig mega konkret, for at nå skal du ha det I hvert måltid. Så, ok, men det kan jeg gjøre. Og da du grei. Og jeg kjøper den, men igjen så må man jo snu på det, bare for å være litt vanskelig. Så sånn, så lenge du får deg nok frukt og grønnsaker I løpet av dagen, så tror jeg ikke det spiller så veldig stor rolle om du har det til hvert måltid eller ikke. Nei. Men dette nok sannsynligvis myndighetenes måte I å sjekke av at, vet du hva, hvis jeg sier at du skal spise til hvert måltid, så sannsynligheten større for at du får I deg riktig mengde I løpet av en viss tidsperiode. Mm, mm. Veldig godt oppsummert på den her. Neste punkt, lag grovt brød eller andre fullkornsprodukter være en del av flere måltider hver dag? Lenge leve Senterpartiet, tenker jeg. Ja. Dette jo en del av den norske kulturen. Vi har jo brød som, og du kan bare reise til nabolandet vårt, så sier folk, spiser dere brød til 5 måltider om dagen? Vi bare, ja, men det gjør vi jo. Det frokost, og det på skolen, og det når vi kommer hjem, og så har vi kanskje en middag, og så det brødskiver til kveldsmat. Mm. Det har blitt en del av norsk kosthold, og det sunn og god mat. Men dette også en måte I sånn at nå blander vi litt landbrukspolitikk, litt kultur, og litt råd. Mm. Og det helt fair det. Men igjen, det fullkornsproduktene som helt avgjørende for helsa? Det vet jeg ikke. For jeg tror du kan få dekket ganske mye av dette her med en del andre matvarer også enn fullkorn. Men da sliter vi litt med jordbrukssektoren, for at de må jo også ha tilgang til å kunne selge de sakene sine mest mulig. Mm. Så selvfølgelig ikke noe galt med rådet, men det kommer jo alltid farget av det bakteppet man må sette I en viss kontekst på dette. Og jeg vet ikke, nå har ikke jeg lest de kinesiske matvarerådene, men jeg vet ikke om det står fullkornsprodukter der I deres. Jeg tviler. De gjør vel for så vidt jeg også. Ja. Kuriosa forresten, Kina jo det, helsedirektoratet har jo publisert og sagt at Kina det landet I verden som har flest overvektige nå, forbi USA. Oh, ja. Og så tenker man, oi, har Kina flere? Ja, men de jo 4 ganger så mange også. Mm. Så de har pluss minus 46,4 millioner kvinner som overvektige og fete, mens USA har 46,1. Og da sier man, ja, da Kina verst. Ja, men på populasjonsbasis så jo Kina 4 ganger så stor. Mm. Så, apropos Kina. Ja, artig digresjon. Ja. Så har vi neste punkt. Velg oftere fisk og sjømat, bønner og linser enn rødt kjøtt. Spis minst mulig bearbeidet kjøtt. Ja. Rødt kjøtt har jo blitt virkelig svartmalt. Mm. Nå det 350 gram ferdig tilberedt mat I løpet av uka, som man skal være.
Og for det første det forskjeller på rødt kjøtt, fordi at du har på ene siden indrefilet, som har veldig lite, og så har du kanskje entrecô på andre siden, som har veldig mye fett. Så de to tingene skiller seg fra hverandre. Og rødt kjøtt for mange, hva er det? Det er ikke kanskje bare en ku eller en okse. Det er for noen så er det salami, bacon og så videre. Så når man snakker om rødt kjøtt, så er det sånn hva slags type rødt kjøtt snakker man om. Nå oppsummerer du det i forhold til prosessert mat, men spør du folk flest hva er rødt kjøtt, så vil du få med alt fra salamipølse til bacon til karbonadedeig og kjøttdeig og indrefilet og entrecô. Og alle disse sakene er ikke så ille. Og det er ingen tvil om at vi ser at vet du hva, det kan være negativt å spise for store mengder med rødt kjøtt. Men det man ofte glemmer bort at hvis du spiser rødt kjøtt, hva gjør du også ved siden av? Hva er felles for de som spiser rødt kjøtt kontra de som ikke spiser mye rødt kjøtt? Og det samme har man jo kikket på i slankeøyemed, for man ser jo mange tilfeller på at frokostspisere er slankere enn de som ikke spiser frokost. Og så drar man av den konklusjonen at frokost er bra, fordi da blir du slankere. Eller kan det bare være sånn at mennesker som er slankere har bare generelt sunnere vaner, og mer statiske vaner som er litt mer sånn, kanskje følger litt mer sånn slavisk underveis, at det er årsaken at de ikke har noe med frokosten å gjøre i det hele tatt. Og det er jo samme her også. Er det det røde kjøttet som er farlig? Hvilken type rødt kjøtt er det? Hvordan steker man det og lager det? For det er jo også det i forhold til hva steker du det i, hvordan steker du det, griller du det, svir du det, og så videre. Så at, jeg tror jo på det at hvis du kan spise litt av alt, så hadde vi ikke behøvd å ha disse diskusjonene her. Men det er for at vi overkonsumerer noen av disse matvarene, som gjør at det kanskje blir sånn at vi må begynne å skape restriksjoner. Og så er spørsmålet igjen, da, dyrevelferden, hvor mye vil den spille inn i akkurat dette, med klima og alle disse sakene som vi også bør diskutere. Så da vil det jo være ganske naturlig at da rødt kjøtt kommer litt lenger ned på lista, for det er jo det vi prøver å liksom kvitte oss med. Og så spørsmålet, hvor klimaversting er egentlig rødt kjøtt? Det er jo nettopp det som er litt sånn saken, og der har vi jo masse liksom, tall på alt mulig, på hvor mye disse kyrene promper og hva som enn skjer. Men det handler jo også om hva slags type kjøtt spiser, og hvor kommer det fra. Og det er klart at hvis du har ku på gården ved siden av, så er det mindre klimaversting enn om du skal importere en brasiliansk indrefilet. Det er selvfølgelig der, så det er så mange aspekter i det, så man kanskje ikke tar med seg dette, liksom, den diskusjonen som er det. Ja, og poenget er nok en gang så blander de inn andre parameter da, for å liksom lage de kostholdsrådene her. Så det er veldig synd egentlig, men sånn er de velger å gjøre det, og da blir det en sånn type oppsummering. Jeg har jo sånn oppsummering som jeg sier etterpå, jeg har jo egne kostholdsråd. Ja, ok, vi gleder oss. Dem skal vi ta etterpå, for vi er jo ikke ferdige med listene våre. Neste punkt. Ha et daglig inntak av melk og meieriprodukter. Velg produkter med mindre fett. Ja. Igjen så er jo fettdebatten, den har jo fått litt blusset opp igjen nå. For du har jo noen som, hadde vi snakket om dette for 20 år siden, så hadde vel alle, mer eller mindre alle autoriteter sagt, vet du hva, fett er farlig for oss. Og så har jo dette snudd da. Ja. Veldig. Og i dag så er det jo sånn at man sier at, vet du hva, så lenge du har kontroll på kaloriene dine, så fungerer alt relativt greit. Vi har jo ketogene mennesker, de som lever med primært da, et fettkosthold, som har helseparametre som er helt suverene, og du har noen på andre siden som har helseparametre som er helt elendige. Vegetarianere lider jo brist på ulike ting også, hvis de ikke virkelig planlegger kostholdet sitt, og er liksom detaljert på det. Og den ketogene biten på andre siden, de har kanskje noen andre brister. Det som er litt synd her, er at fett blir igjen gjort farlig og skummelt. Og det er så mange nyanser i dette, fordi at du, så lenge vi dekker proteininntaket, så grovt sett med det vi trenger å ha, sånn 1,5-2 gram pluss minus per kilo kroppsvekt, så er de fleste andre enige om at med hva du spiser i tillegg til det spiller ikke så stor rolle, så lenge du har noenlunde kontroll på kaloriene dine. Og da er det jo noen som liker mer fettrik mat. Jeg har selv forsøkt meg på, både jeg og min kjære kone har prøvd oss på et ketogen kosthold. Det er ikke for meg. For det at det endte opp med at for at jeg skulle få i meg nok fett og kalorier i løpet av en dag, så måtte jeg spise smør med skje før jeg gikk og la meg. Det er et eller annet hos meg som er sånn, vet du hva, det her er et eller annet som bare skurrer for meg, og det er ikke sånn jeg vil at mitt liv skal være, for jeg elsker frukt og grønnsaker og havregryn og så videre. Jeg kan leve ketogent, og når jeg gjorde det, helt ok, ingenting skjedde med blodprøver, alt var fint og flott, men jeg trivdes ikke med det. Og da er det jo sånn at det kommer litt an på den kjøren, for noen liker et fettrikt kosthold, noen liker et karbohydratrikt kosthold. For min del, jeg liker å spise, jeg hater å gå rundt sulten.
Så jeg liker å spise regelmessig. Jeg synes mat en av livets gleder, og det tenker jeg det noe man skal få lov til å nyte. Mm. Når jeg spiste den ketogene dieten, så spiste jeg frokost, og så var jeg ikke sulten før det var langt ut på kvelden. Og for noen så det perfekt, men jeg lever mer for å spise enn jeg spiser for å leve. Og da, på grunn av at mat såpass viktig for meg, både, og jeg tror det for mange, sosialt sett, via familie, du kan ikke være den, eller jeg kan, har ikke lyst til å være den særingen som sier, vet du, pappa skal ikke spise, for jeg mett fra biffen jeg spiste til frokost, og så spiser jeg smør med skje. Jeg har ikke lyst til å være den personen, og det behøver ikke være noe galt i det, men fett ikke så skummelt som man liksom skal ha det til. Nei. Så det jo den ene saken i det, og den andre jo det som du sier om meieriprodukter. Igjen, vi et land, kulturelt sett, drikker mye melk, har store aktører som driver og produserer melk og melkeprodukter. Ja, ja. Naturlig at vi har en eller annen lobbyvirksomhet som sier, vet du hva, dere må kjøpe varene våre. Og når vi kan påvirke det fra øverste hold, så det klart at det en kjempefordel for de som produserer det selvfølgelig. Hvis myndighetene har kommet til å sagt, vet du hva, alle må ta en PT-utdanning, så hadde jeg jublet. For at det hadde vært sånn, ja, men da må de komme til oss, det jo kjempebra. Så når myndighetene nå sier, du må spise meieriprodukter og drikke melk, så det klart at da jubler produsenten av dette, naturlig nok. Og det det kulturelle, politiske og økonomiske igjen som vi må ta med oss. Ja, og så alle som markedsfører litt usynlige produkter, de kan begynne å merke det med mindre fett. Selvfølgelig. Og det jo litt av det som dessverre det som skjer, at vi sier at, vet du hva, dette light-produkter, ja, ja, ja. Og så dekker man det inn under en litt dårlig paraply. Mm. Neste punkt, godteri, snacks og søte bakevarer bør begrenses. Ja, igjen, bør begrenses. Det vel egentlig alle enige om, men hva begrenset? Mm. Det hver lørdag? Når jeg vokste opp, så hadde jeg lørdagsgodt hver lørdag etter klokka 6. Mm, samme her. Det var det. Det var ikke snakk om noe annet. Og for meg, det var en fantastisk glede. Jeg spiste alltid middag 4:30 hver dag, 5 dager i uka. Lørdaget spiste vi middag sammen 6. Etter det så fikk jeg lørdagsgodt. Det var greit. Det begrenset, fordi det grenser på hvor mye du klarer å spise på en lørdag ettermiddag. Mm. Så at man bør begrense det, det bør du gjøre. Men hva betyr det? At du bare skal spise 3 dager i uka, eller 1 dag i uka, eller 5 dager i uka? Så for de som sitter og sier der, hvis jeg hadde spist veldig mye godteri nå, og så sier jeg, og får jeg disse rådene og sier at du bør begrense det. Kutt ned til halvparten. Kanskje jeg fortsatt spiser 10 ganger mer enn hva jeg skulle. Mm, mm. Så da blir det sånn, det blir opp til meg å definere hva begrenset, og da blir det litt vanskelig. Mm. Og siste punktet, drikk vann. Utropstegn. Ja, det burde jo vært et kostholdsråd som man egentlig ikke burde behøve å poengtere engang. Men dette jo en av de årsakene, eller en av årsakene bak det med all sikkerhet, og redusere energiinntaket til mennesker. Og se til at det du drikker, at du ikke drikker mer kalorier enn nødvendig. For nå det sånn at det bare 23% av menn over 40 år som ikke overvektig. Åja, ser du det? Tallene grusomme. Mm. Så 75% av menn over 40, kvinner over 40, 61%. Shit, de tallene de så brutale, så i dag så det mer normalt å være overvektig enn å ikke være det. Ja. Når jeg gikk på skolen så hadde vi en overvektig gutt i klassen, når jeg gikk på barne- og ungdomsskolen. I dag så kan du gå på et eller annet utebad et eller annet sted og si, vet du hva, her det stort sett overvektig, det flere overvektige enn normalvektige. Så dette jo en måte å si at, vet du hva, dette en kalorifri drikke, skal du drikke et eller annet så gjør det, i stedet for at du drikker cola eller juice eller hva det nå enn skulle være. Fordi de det ekstra kalorier. Så dette jo et tips som har en veldig god hensikt bak. Mm, mm. Og så synes jeg det i takt med denne overvekt, så synes jeg det synd i dag at ikke vi får lov til å diskutere vekt. Fordi at i dag så får følelser lov til å vinne over et fakta. Så hvis vi da går ut og sier, vet du hva? Dette gjør deg overvektig. Overvektig statistisk likt. Det likt usunt. Generelt sett, ikke alle, for det finnes masse mennesker også som overvektige, som kjempesunne, men generelt sett, statistisk overvekt fedme har større risikoutfordringer enn det å være normalvektig. Men hvis jeg sier i dag, som et rent fakta, ligger ikke et snev av følelser, det et tall, og vi har diskusjoner på det, vi har forskning på det, vi har statistikk på det. Hvis jeg går ut og sier det, så sitter det en mottaker på andre siden som blir krenka. Da jeg sa, men jeg snakker jo ikke til, nummer en, jeg snakker jo ikke til deg. Nummer to, det ligger ikke noe følelser i det fra min side, men det jo et fakta. Men nå har vi kommet til et sånt punkt hvor vi får ikke lov til å diskutere fakta, fordi det så mange følelser som får lov til å styre. Mm. Og det synes jeg litt synd, for jeg tror
Det vi kan risikere å ende opp med, det at ingen tør å si hva de syns. Vi går alltid rundt med sånt lite filter, som sånn, dette har jeg egentlig lyst til å si, men fordi at Fredrik og Lasse er mottakere av det, og de kanskje vil føle seg krenka av det, så farger jeg på min sannhet. Mm. Og det betyr at det ender opp med at dere vet, vil jo aldri vite hva jeg egentlig mener. Fordi at jeg pakker det inn sånn at ikke dere skal bli krenka, eller for at noen andre skal bli krenka. Og det sikkert det samme mot meg også. Noen lar være å si saker, fordi de tror at da reagerer Espen sånn eller sånn. Og da har vi jo mistet grunnlaget for å kunne gjøre diskusjoner. Vi må jo kunne si, vet du, at dette er et synspunkt, dette er et annet, og så må vi ha litt friksjon, og så må vi diskutere oss frem til en god løsning. Og det er jo det som er så livsfarlig i dag, og det blir jo vanskeligere og vanskeligere jo flere av oss som blir overvektige. Jo flere vil jo argumentere for deres side av saken, og da blir det en vanskelig ting. Så jeg synes jo det er litt trist at det har kommet så langt i dag, og så forstår jeg da at det finnes ulike måter å kommunisere vekt og den type problematikk på, selvfølgelig, men vi må likevel kunne diskutere på et faktagrunnlag. Så i det tilfellet her så har jo myndighetene hatt en baktanke og sagt at selvfølgelig det en måte å kunne kontrollere da energiinntaket på for å begrense overvekten. Overvekten koster 238 milliarder i året. Oi, oi, oi. Så Menon Economics gjorde en undersøkelse i 2022, 238 milliarder kroner i året på overvekt og fedme, på sykdommer, behandlinger, produksjonsbortfall og så videre. Og da kan man ikke komme og si at, vet du hva, det her er et problem, det er et kjempeproblem. Mm. Så det må vi kunne si, og hvis vi kan løse, la oss si vi kunne løst 10% av det, da hadde vi spart 23 millioner kroner. Mm. Det er 23 milliarder. Mm. De 23 milliardene, det hadde blitt noen fine eldrehjem, det hadde blitt litt mer penger til sykehus, det hadde blitt litt mer penger til politiet, og bekjempe kriminalitet, det hadde blitt litt bedre penger, litt mer penger til å reparere hull i veiene, mm. og så videre. Vet du, vi hadde gjort noe, og det er så lite som skal til, og der har vi liksom bomma i den kommunikasjonen, vi tror at det er så forferdelig vanskelig å gå ned i vekt, fordi du må liksom sjekke av alle disse tipsene og rådene. Og det er så lite som skal til for å kunne gjøre det. Og det er jo der vi liksom skulle begynt, hvordan kan vi kommunisere hvor enkelt det kan gjøres, i stedet for at vi i treningsbransjen kommuniserer hva som hadde vært optimalt. For i en perfekt verden så har vi liksom en regel, du burde gjort sånn, sånn, sånn og sånn, men så har du teorien som møter livet som sier at vet du, det er ikke gjennomførbart, men hva kan vi gjøre? For alt er jo bedre enn ingenting. Men den lista ligger så høyt i dag at det blir så vanskelig, og det er jo et sånt i forhold til aktivitetsnivå som helsedirektoratet også setter. Hvem er det som har muligheten til 300 minutter i uka med fysisk aktivitet da, i dag? Hvis folk ser de anbefalingene og ser at det er det som anbefales, så er det mange som sier at dit kommer jeg aldri til å komme, så det er ikke noe vits at det en gang begynner. Men du har jo en helseeffekt på ett minutt også, mm. og på to, og på fem, og på ti, og på 299, og kanskje det optimale er på 300, eller kanskje det optimale er på 600. Mm. Men fordi at terskelen ligger så høyt, så sier mange mennesker, vet du hva, det her må jeg bare back unna. Akkurat som disse kostholdsrådene spiser variert. Hva vil det si? Jeg vet ikke selv å være, jeg spiser som før. Så hadde du i stedet hatt noen konkrete tips, så hadde det vært veldig mye enklere å forholde seg til. Og så ville jo folk valgt, siden det heter råd, kunne jo valgt å følge det. Mm. Ja, jeg kan jo bare tilføre det at han beskriver også, har en stor headliner her, ikke så komplisert. Og så står det under ene setningen, et sunt kosthold kan settes sammen på mange måter, mm. og det behøver ikke å være så komplisert. Det er nettopp det. Men igjen, men vi gir deg disse reglene likevel. Ja. Men nå er jeg jo veldig spent på å høre Espen sine kostholdsråd. Det er, jeg har bare så i utgangspunktet så har jeg troet at jeg har vært innom de aller fleste dieter som man kan gjøre gjennom de veldig mange årene som jeg har vært involvert i det, og vært, jeg skal ikke si patologisk opptatt av det, men at det har vært en ekstrem interesse på det, som noen ganger uten tvil har tippet over til det som er usunt og usmart. Mm. Så jeg har vært gjennom så innmari mange saker, og så synes jeg det er fascinerende, fordi at jo striktere du er, jo bedre tenker du at resultatene fungerer. Men jeg hadde alltid en sånn, jeg må holde vekta, jeg må se på en sånn måte, jeg må gjøre dette og spise sånn og spise sånn. I dag så ser livet mitt ganske annerledes ut, men jeg har fortsatt mer eller mindre den samme muskelmassen, den samme fettprosenten som jeg hadde når jeg var ekstrem. Ja. Og da stopper jeg på seg sånn, men hvis jeg var så ekstrem og hadde disse resultatene, og i dag så er jeg så lite ekstrem, og disse resultatene. Her må jeg jo påstå å si at jeg var jo på grensen til en eller annen spiseforstyrrelse, treningsforstyrrelse, avhengighet, fordi man blir så ekstremt opptatt av det. Mm. I dag, couldn't care less.
Det er en grunn til at jeg nevnte det. Pepperkakedeig spiste jeg til. Hvorfor det? For det godt. Og noen yoghurtnøtter, kjempegodt. Og har null vanskeligheter med det, og ser mer eller mindre likadan ut nå, som jeg gjorde for 25 år siden, eller 30 år siden. Vekta min har vært helt stabil, fettprosenten har vært helt stabil, styrken min går litt mer ned, men det av andre anledninger. Og da tenker jeg at, hvor mye tid har jeg ikke kastet bort på dette her? Må jeg? Og jeg hadde jo det regime som de fleste hadde da for 20 år siden, 6 ganger om dagen, spise hver tredje time, må gjøre morgenkardio, må trene så og så ofte, så mye proteiner, så mye karbohydrater, så mye fett. Det var jo en rekke med regler som var nesten umulige å sjekke av hver eneste dag, og som endte opp med at når lørdagen kom, så var du så sliten at det var bare sånn, og i dag har jeg spisedag, og så flyttet du inn på 7-11 da i 24 timer, og spiste til du fikk vondt i nyrene. Og nå har jeg sagt det, jeg vet ikke om jeg nevnte det til dere, men jeg fryktelig glad i is. Så hver lørdag i veldig mange år, så hadde jeg en sånn, nå spiser jeg alt jeg vil. Kunne begynne med en halv kilo med marsipan til frokost. Det var frokost, det var liksom første bap, sånn Odense marsipanpølse. Og så var det 7-11 etterpå. Og da spiste jeg jo da is, som jeg elsker, tok med meg isen hjem, spiste, og så spiser du og kjenner at nå klarer jeg ikke mer, og så tenker jeg, nå må jeg bare kaste den. Og så kaster du den, så gikk jeg og satte meg i stua igjen, og så var jeg sånn, den har ikke smeltet enda, har den vel? Så gikk jeg faktisk og plukket den opp av søppelbøtta igjen, og fortsatte å spise. Og da stoppet jeg på en anledning, så var jeg sånn, vet du hva, hvordan i all verden kan jeg unngå dette her? Så det endte opp med at jeg måtte sprute ketchup i isen, røre rundt, og så kaste den. For da visste jeg at da kommer jeg ikke til å komme dit. Og når jeg må lage regler for meg selv, for at jeg skal klare å ikke være helt tullete, så begynner det liksom å være sånn, det her jo ikke sunt. Men jeg så jo likadan ut da, pluss minus som jeg gjør i dag. Og da brukte jeg fryktelig mye energi på det. I dag bruker jeg ikke noe. Det litt grunnlaget for dette. Så nummer en, spis når du sulten. Det liksom utgangspunkt nummer en. Da mange synes jeg ikke sulten til frokost. Nei, men da spiser du når du sulten. Det jo ingen som, du dør ikke av frokost, eller hvis du ikke spiser frokost. Det ikke som farmor sa at spiser du ikke frokost, så blir alt gærent. Nei, første måltid du har, spiser du når du sulten. Noen liker å spise med en gang, noen liker ikke å spise med en gang. Jeg elsker, jeg sulten når jeg våkner. Pappaen min vil ikke ha mat før klokka 11. Moren min trykket i han en halv brødskjev og en kopp kaffe om morgenen, hver eneste dag, og han bare orket ikke mat. Så han, men han vil spise på ettermiddagen. Da tenker jeg, spis når du sulten, det regel nummer en. Regel nummer to, slutt å spise når du ikke lenger sulten. Ikke når du sprengmett, du vet, sånn julaftenmett, lenge før det, men når du kjenner, vet du hva, nå jeg ikke sulten lenger, så slutter du å spise. Japanerne kaller du for harahachibo, stopp å spise når du har 80% mett. Da, det en naturlig regulering, for det ikke sånn, du må ikke spise på alt som på tallerken. Det litt sånn at hvis du legger noen ting på tallerken selv, så mener jeg at, vet du hva, av respekt for den som lager maten, eller der du får maten, så spiser du opp hvis du har tatt den selv. Men hvis jeg i dag gir til min sønn den haugen med pasta og sier du må spise opp alt som på tallerken, men han har jo ikke valgt så mye. Og da tenker jeg at hvis jeg legger det opp på min tallerken, ja, du spiser opp det. Men generelt sett, stopp å spise før du ordentlig mett. Da har du to veldig enkle saker. Da spiser du når du sulten, du slutter å spise når du ikke lenger sulten. Da vil du unngå å spise hele tiden, og du vil troligvis unngå å overspise. Og så spiser du ting som nylig har vært i livet. At det har svømt, det har flydd, eller det har løpt nylig, eller det vokser opp på bakken, eller kommer fra noe som vokser opp på bakken. Og har du de tipsene der, så da jo verden enkel. Og da kan man stille spørsmål når man går i butikken, men har dette svømt, løpt eller flydd? Vokser det opp av bakken, eller kommer det fra noe som vokser opp av bakken? Og hvis du svarer ja på det, så det sånn, ja, men da det fint. Og ser du fiskepinner, ganske lenge siden det svømte, men så da det, da blir det en sånn naturlig mat i forhold til det, og det ikke shopping vanskelig. Og jeg hellig overbevist om at hvis alle mennesker hadde gjort det, så hadde vi ikke hatt et overvekstproblem. Jeg så sikker på det, for det stopper seg selv. Fordi at den maten som naturlig, som rein, den har ofte relativt lite kalorier i seg. Den ofte ganske tett på næringsstoffer, så ville fått det du skulle. Så jeg tror ikke det så innmari komplisert. Så mitt liv i dag, spiser når jeg sulten, slutter å spise når jeg ikke lenger mett, prøver å spise ting som nylig har vært i livet, eller det vi kjenner for levende mat. Og hvis du skal legge til liksom en siste ting, ja, men spis noe som kortreist da, for å kanskje spare miljøet litt, så kan det være en stor fordel. Og så det jo innmari enkelt. Og så har man jo to ting til som du kan legge på toppen av det i forhold til helse. Så disse fire tipsene på dette her på maten, to tips til, sov godt. Det liksom bånd av pyramiden, det god søvn, og vær i fysisk aktivitet hver eneste dag. Og når jeg sier fysisk aktivitet hver dag, så betyr ikke det en tøff intervalløkt.
Gå deg en liten tur med hunden. Gå deg en tur med kjæresten. Spill en runde med paddle. Ta en styrketreningsøkt, men ha som en regel. Jeg gjør noe hver eneste dag. For da blir dette en vane som faktisk blir automatisk. Og så er det sånn at ja, men i dag har jeg ikke vært fysisk aktiv. Nei, men nå er vi på Vestlia. Det går an å gjøre det sånn at før vi skal spise middag etterpå, så kan vi gå en kilometer. Da har du gjort noe, og da har du lagt lista sånn, så lenge jeg gjør noe fysisk hver dag, så har du lagt en lista, og da har du de små tingene, da har du det ene minuttet, ikke de 300, men du har det ene som er fryktelig mye bedre enn ingenting. Og i dag så er det så synd at vi mennesker, vi har ikke mestringsfølelse nesten på noe, for når jeg åpner en Instagram, så er det alltid en eller annen som er penere, men da står Lasse på et eller annet fint bilde, et eller annet sted, og håret flagrer, og så står jeg og tenker, faen, jeg holder på å miste mitt. Og så han stor og sterk, løfter tyngre vekter i meg, jeg føler at jeg ikke strekker til. Og så ser jeg dine bilder, og så ser jeg at mine bilder på kamera, jeg klarer ikke å holde kamera stille en gang, dine bilder blir kjempefine. Kommer kjørende her, står en mye finere bil her ute. Er det noen penere gutt, noen rikere gutt, og så videre, og så videre. Så jeg blir sånn, jeg jo aldri best i noe. Så alt jeg gjør i dag er jo en sånn, nei, du ikke god nok til, du ikke god nok. Så hvis jeg kan lage noen enkle regler for meg, så sier jeg, vet du hva, spiser du en sulten? Slutter å spise når jeg ikke lenger er sulten, spiser noe som har nylig vært i livet, eller noe som vokser opp på bakken, eller kommer fra noe som vokser opp på bakken, sover godt om natta, 7-9 timer om natta, og gjør noe fysisk aktivitet hver dag, så jeg lager noen få regler som gjør at det her kan jeg sjekke hver eneste dag. Så hver kveld når jeg legger meg, sier at jeg har jo følt reglene mine, dødsbra. Men hvis jeg skal ha 100 av de som jeg hadde, hver tredje time, så mye proteiner, så mye aminosyrer, spise 30 minutter etter trening, da skal det være en shake med så mye. Det blir jo en liste som blir så lang, og hvis jeg ikke bommer på den, eller hvis ikke jeg treffer på den lista, så vil jeg si at det var to av punktene lykkes jeg ikke med. Da fikk jeg det ikke til. Så jeg tenker at alle mennesker fortjener å få lov til å føle at, vet du hva, jeg har kontroll på det jeg gjør, og da må vi forenkle disse tingene som gjør det konkret og enkelt å forholde seg til. Ja, veldig bra. Jeg tenker jo at det er jo en kjøttbasert meny du serverer der. Det er det. Ja. Er det en spesiell grunn til det? Nei, det er veldig enkelt, for det skal være litt for alle. Og det kommer også, det står også et eget allergibord, for de som da har noen form for allergier. Og det er også masse plantebaserte alternativer, for de som da spiser det i stedet, for det er ikke alle som, jeg elsker kjøtt, kommer, hvis jeg ikke får en forferdelig god grunn til det, som enten er at meg eller mine trues på livet i noen form, hvis ikke jeg bytter på dette, så kommer jeg aldri til å slutte å spise kjøtt, for jeg synes det er godt. Trives med det, mat er nytelse for min del. I tillegg så er det jo sånn at jeg trenger ikke å spise så mye kjøtt, for jeg kan jo spise litt mindre, så jeg kan jo ta en stor sleiv med noe vegetabilsk, og så kan jeg ta litt mindre kjøtt, kontra bare ta kjøtt. Da har jeg gjort noe. Så buffeten som er her, den er jo basert på at det finnes masse ulike mennesker som liker ulike saker, skal være litt for alle, og så får folk velge å liksom spise akkurat det de har lyst til, når det passer dem. Og hvis du er vegetarianer, så flott, kjempebra. Jeg kommer ikke til å bli vegetarian, ikke for at det er noe galt med det, men for at jeg liker den maten jeg spiser, og føler at jeg presterer relativt bra, og har relativt god helse basert på det. Og så andre gjør akkurat som de vil. Man kan jo havne i en litt sånn sårbar situasjon når man er vegetarianer eller veganer, for man mangler jo ofte de essensielle proteiner og aminosyrer og sånn i maten de spiser. Så da er det veldig viktig for dem å opprettholde det, og det kan faktisk være ganske vanskelig. Men med kjøtt så er jo den saken... Det er jo flere elementer rundt det vegetabilske kostholdet som byr på noen utfordringer som du ikke har når du inkluderer animalske matvarer. Nummer en er jo at vegetabilske proteinkilder i snitt er av litt dårligere kvalitet. De er ikke komplette, og det betyr at de har ikke alle aminosyren de skal ha. Jeg heter jo Espen, E-S-P-E-N, og da anser vi det som et komplett navn. Hvis jeg hadde tatt bort en P, så hadde det vært E-S-N. Da hadde det vært sånn, ja, men det er jo ikke det fulle navnet. Så et eller annet sted så må jeg finne den P-en, nå blir jo det den fingeren, må jeg finne den P-en et eller annet sted for at jeg skal få det komplette. Ja. Og veldig mange vegetabilske kilder mangler noen av disse bokstavene. Og da må jeg komplettere med noen andre kilder som har den bokstaven som den andre matvaren mangler. Det slipper jeg når jeg har animalske, fordi jeg har oftest alle disse. Så det er nummer en. I tillegg så er det sånn at de har litt sånn generelt sett dårligere biologisk verdi, som gjør at i gjennomsnitt så må du spise mer totalt absolutt mer mengde med proteiner fra vegetabilske kilder enn om du spiser animalske.
Så du har utfordringen både med den komplette aminosyresammensetningen, og du har utfordringen med litt lavere biologisk verdi. Så du må, nummer en, tenke gjennom mye mer hvordan du setter sammen maten din, i tillegg til at du totalt sett må spise mer proteiner. Og det å spise masse proteiner med et vegetabilsk kosthold, det ikke alltid like lett. Og i tillegg så har du da saker som du får i, når du har animalske matvarer, som jern eksempelvis, noen av disse aminosyrene, og flere av disse omega-3 kanskje, disse stoffene som du da går, kanskje kan være i brist på. Og da får du en kjempeutfordring på det planet. På den andre siden, hvis du da sier på deg at, vet du hva, er du vegetarianer, så har du disse utfordringene. Går du på andre siden, på den ketogene siden, så er det sånn at da har du også problemer. Og noen utfordringer, fordi at du får kanskje litt mindre fiber, som gjør at magen stopper opp, og så videre, og så videre. Og da er det så lett å si at, er du vegetarianer, så tar du bare disse tilskuddene. Er du ketogen, så tar du fibertilskudd, som eksempel. Og da er jeg den oppfatningen at hvis du må spise noe tilskudd for at maten din skal være komplett, så er det noe galt med dieten din. For i utgangspunktet så bør det være sånn at hvis du spiser det du skal, så trenger du ikke vitaminer og mineraler og alle disse tilskuddene. Så hvis det er sånn at du er vegetarianer, men må ta tilskudd for å gjøre det, så anser jeg at da har du et kjempeforbedringspotensial på maten din. Er det på den ketogene siden, og magen stopper opp, og du må spise fibertabletter, ja, men da tenker jeg, vet du hva, da bør du kanskje introdusere litt mer grønnsaker for å veie opp for det. For maten skulle egentlig være nok. Det burde være tilstrekkelig. Men fordi at vi blir så ekstreme, så mangler vi noe på den siden, og vi mangler noe på den siden. Mm. Og da er det jo litt sånn fascinerende, for det finnes jo ekstremt mange sånne programvarer du kan legge inn maten din i, så ser du, dette spiser jeg i løpet av en dag, får jeg nok av de næringsstoffene som jeg bør få, og hvis du ikke har det, så spiser du mer av de matvarene som kanskje har det, og så gjør det det litt enklere. Fordi at kosttilskudd, det skal jo være et, det er et nødvendig onde, men det burde ikke være nødvendig for normale, vanlige, friske mennesker som spiser et variert kosthold. Mm. Men i forhold til de rådene dine er jo veldig tydelige, og de er jo egentlig ganske enkle å forholde seg til. Mm. Og jeg støtter deg 100% med at vi hadde helt sikkert klart å fjerne overvektsproblemet hvis alle har fulgt de rådene. Men da kommer jo spørsmålet, hvorfor klarer vi ikke å følge et sånt regime? For det første så tror jeg det er på ene siden så er det sånn at det er akkurat det du sier, det er et regime. Det blir noen som forteller deg hva du skal gjøre, og da har noen, inkludert meg, vi har litt vanskelighet for å gjøre det hvis du forteller meg hva jeg skal gjøre, så jeg, nei, sier du høyre, går jeg venstre. Ja. Så litt sånn, for vi vil ha litt autonomi, vi vil ha litt selvbestemmelsesrett. Ja. Det er nummer en, men kanskje det viktigste punktet av alt er at vi er så opptatt av nytelse. Så vi må liksom skille på to ting. Vi må skille på nytelse, og så må vi skille på lykke. Nytelse, det er ting som er godt her og nå. Lykke, det er det som gir oss fordeler på sikt. Vi er så opptatt av nytelse, for i dag så er alt sånn instant gratification, alt skal foregå i dag, alt skal smake godt, jeg skal ha resultater nå, og så videre. Og da er det uten tvil at det å spise sjokolade, det smaker bedre for de fleste enn kylling. Helt naturlig. Og når det blir mer naturlig, når dere to spiser sjokolade, så er det jo like naturlig, da kan jeg spise sjokolade. Mm. Så man henger jo i et miljø som man påvirkes veldig mye av. Og det er klart at derfor er det jo sånn at, jeg er jo den oppfatningen at ser du på dine fem nærmeste venner, så er du et snitt av de. Da kan du jo se på hvordan vennene dine lever, spiser, hva slags moralske koder de har, hvilke verdigrunnlag de har. Så er det sånn, vet du hva, jeg er et snitt av disse menneskene i midten her. Og det, så det tror jeg vi er kjempepåvirket av. Så du har både da, som sagt, den her, jeg vil ha autonomi, jeg vil kunne styre det selv. Nummer to, vi er opptatt av nytelse. Vi vil at det skal smake godt selvfølgelig, for at jeg fortjener det jo. Og nummer tre er jo det at vi blir påvirket av det miljøet vi henger i. Og når vi nå er der hvor majoriteten av den norske befolkning er overvektige, så er det sånn at majoriteten av den norske befolkning spiser mer enn hva de trenger, eller er for lite i bevegelse. Mm. Så når jeg er en del av det, så er det sannsynlig at den også står for at jeg også vil spise mer enn jeg trenger, eller røre mindre på meg. Og det behøver jo ikke være så vanskelig, og det er jo det som er så synd, fordi at vi gjør det så ekstremt vanskelig, og så blir dette en sånn, det blir en så høyt hengende frukt at det er vanskelig å plukke den ned, når det egentlig kunne gjøres så innmari enkelt. Mm. Og nå har vi hatt en time her som, som har vært utholdenhetstrening uten løping, hvor de har brukt en trapp. Og de som har vært med der, de er helt utkjørt. Mm. Og når jeg stod og kikket på det, så jeg bare, det her ser jo bare super enkelt ut. Hans Christian som vant timen, han bare, la oss se når timen er over. Helt kjørt. Mm. Og de hoppet opp og ned en trapp, og gått opp og ned en trapp, litt sånn forlengs, baklengs, og hoppet og alt mulig sånne ting. Det kan gjøres så innmari enkelt. Og de aller fleste av oss har tilgang til en trapp, eller en liten bakke, eller en puff, eller et eller annet. Så lenge vi får gjort noe, så er det så innmari lite som skal til.
Ikke for å bli Grace Bullen og vinne OL-medalje, men for å bli frisk nok til å kunne håndtere livet, så er det absolutt noe som vi burde prioritere. Vi burde være flinkere i treningsbransjen til å senke terskelen. Der er det heldigvis saker på gang som går inn hvor noen mennesker vil gå inn og begynne å se på hvor lite kan vi slippe unna med. Klarer vi å senke terskelen på aktivitetsnivå som vi krever av mennesker og fortsatt få helseeffekter? For hvis vi kunne klart å få styrketrening en gang i uka til å ha og vise en helseeffekt, så hadde man sagt, vet du hva, det er jo lettere for folk å gjennomføre enn du skal gjøre det 3 dager i uka. Kunne vi fått en effekt på 30 minutter kondisjonstrening i løpet av uka, kontra 300 minutter, så hadde mennesker sagt, ja, men det er lettere å gjennomføre. Og da hadde vi fått noen effekt, for nå henger disse lista ligger så høyt, at mange våger ikke engang å begynne, fordi at det blir for vanskelig. Så det er mange i alt som alltid, multifaktorielt og avhengig av hvert enkelt individ. Kultur påvirker, religion påvirker, økonomi påvirker også selvfølgelig. Så det er mange faktorer som er det, men det burde ikke vært så vanskelig. Og jeg synes jo det er, jeg synes personlig det er en skam at Norge har så mange overvektige når vi har alle de ressursene og valgmulighetene som vi har. Og dette er ikke noe til de som er overvektige. Har ingenting med det å gjøre, men det har blitt et samfunnsproblem. Men et samfunnsproblem er bare en samling av mange individuelle problemer. Så det er mange individer som er overvektige, da har vi et samfunn som er overvektig. Og det synes jeg er synd, ikke fordi at det, man skal se ut på en viss måte, men fordi at vi vet at det er noen mennesker som kommer til å dø tidlig på grunn av det. Det er en mamma eller det er en gutt eller en sønn eller datter som mister pappaen eller mammaen sin 10 år for tidlig. Det er en ektemann eller kone som mister mannen eller kona si til et eller annet. Det er jo en forferdelig sorg, og det er konsekvensene, og så velger vi allikevel å si, vet du hva, jeg later som jeg ikke ser det. Og det synes jeg er trist, synes jeg det. Vi kan mer nå. Nå har vi som sagt vi har holdt på i 20 år. Vi kan mer nå enn hva vi kunne for 20 år siden. Men situasjonen er verre. Ja, det er jo fast. Det er jo paradokset. Vi kan mer enn noensinne. Vi har mer forskning enn noensinne. Vi har mer medisiner enn noensinne. Men situasjonen er enda verre. Det er jo et eller annet som ikke stemmer overens her. Heldigvis har vi ved Govi, da. Ja, ja. Neida, det var en spøk. Men det er jo for all del, det er jo fordeler og ulemper med det også. Og for noen så er jo det fantastisk. Det er jo det som er løsningen, for at de har kanskje forsøkt mange ting selv. Ja. Det som jeg personlig kanskje ikke har så mye sansen for, det er at mennesker som ikke orker å gjøre noen ting selv, bruker opp medisinene til de som virkelig trenger det. Ja. Der skurrer det for meg. Men hvis det hadde vært mulig for alle å få det, og alt hadde vært fint og flott, og det er opp til det enkelte individet hva de velger å gjøre med livet sitt, så er det en helt annen diskusjon. Men nå sitter det noen som virkelig trenger medisiner som ikke får det, fordi at jeg ikke klarer å la være å spise. Og da tenker jeg at da er det, jo, det er jo jeg som burde betalt den prisen, ikke den som er syk og som virkelig trenger det, dessverre. Ja, dere, det er en evig diskusjon, ass. Det, ja. Vet du hva jeg fikk for en stund tilbake? Så fikk jeg, min kone er i ekstremt god fysisk form. Og så fikk jeg en kommentar fra en person som sa, det er så lett for henne. Ja, så der. Og da måtte jeg smile og si, vet du hva? Hør hva du sier. Men hun er ute klokka 5 om morgenen i treningsrommet vårt, når du og jeg sover. Hun er den som sier, vet du hva, nå har jeg spist nok sjokolade, når du og jeg tar en bit til. Hun er den som er fysisk aktiv hver eneste dag, av prinsipp. Hun er den som også har lyst på godteri, men som faktisk sier, vet du hva, jeg velger å si nei. Så det er ikke noe lettere for henne enn hva det egentlig er for deg og meg. Forskjellen er bare at hun gjør det, vi gjør ikke. Og det er jo litt sånn, jeg kunne også gjort det hvis bare. Det er ganske mange sannheter med modifikasjoner i det tilfellet, så veldig ofte så tror vi at alle andre har så innmari mye bedre forutsetninger for det. Det finnes jo selvfølgelig noen, men generelt sett, det er vanskelig for alle. Det er tungt for alle. Det er ikke enkelt trening. Noen har treningsglede, noen har ikke. Hun elsker å trene, jeg elsker ikke å trene. Jeg går på trening for å få et resultat, hun går på trening for at hun synes det er gøy. Det koster meg mer å gå på trening enn for henne, for jeg blir glad når jeg kan la være å trene. Hun blir glad når hun kan gå og trene. Det er forskjellen på oss. Ja. Ok, men da er hun velsignet med det, og så har jeg noen andre fordeler. Men det er jo ikke sånn at det å bli sliten, det er jo ikke noe mer behagelig for henne enn hva det er for noen andre. Det å være sulten er ikke noe mer behagelig for henne enn hva det er for noen andre. Det er bare noen som tar det valget og sier, vet du hva, dette gjør jeg, fordi at det er viktig for meg. Og så er det en prioriteringssak.
sak. Og noen har ikke de prioriteringene som helt fair, men da kan man ikke klage på den som faktisk har prioriteringene. Nei, ikke sant. Du har helt rett. Veldig bra. Jeg kom på en liten en siste digresjon her i forhold til du sa dere med at hele samfunnet i Norge blir overvektig og sånn. Mm. Og da kom jeg på en studie da, der de var på en restaurant, og så var en av en person som skulle bestille mat, ble satt på et bord, og så skulle han bestille middag. Og hvis servitøren var veldig overvektig, så var det betydelig større sjanse for at de bestilte en kaloririk, fettrik rett. Ja. Nei. Men hvis servitøren var slank, så var det betydelig større sannsynlighet for at han bestilte en mer sunnere rett, som en sæsarsalat eller et eller annet. Ja. Så det ganske interessant å se. Det blir en sånn snøballeffekt. Masse. Men det, se hit når du går og spiser frokost, da. Hvilken tallerken tar du om morgenen? Den største eller minste? Jeg har faktisk aimet etter den litt mindre. Jeg tar den største, konsekvent, for jeg får plass til mer. Ja. Hadde det vært mindre tallerkener, jeg hadde sannsynligvis spist mindre. Veldig enkelt, for at det ikke er plass til like mye. Min har topp. Ja, jeg gikk to turer i dag. Ja, det gjør ikke, det kan man gjøre. Men likevel så er det sånn at jeg går en gang, og så tar jeg det jeg vil ha, så kanskje jeg går en tur til. Og det vil jeg gjort med en liten tallerken, og troligvis også med en stor tallerken, for det gjør jeg jo når jeg har en kjempetallerken med stor, og jeg går jo konsekvent og tar den store tallerken. Så hvis de hadde vært smartere, så hadde de bare hatt mindre tallerkener. Hotellet hadde sannsynligvis kanskje spart penger på maten, og jeg hadde spist litt mindre. Så, og i tillegg, når du har sånne ting som det, kjempe, kjempeviktig. Ja, det var enda et råd på tampen. Ja, det var det, og jeg tror vi må runde av det, altså Espen får springe videre, og vi får også springe videre. Ja, det skal vi. Så og med det, tusen hjertelig takk for nok en god prat, Espen. Fredrik? Tusen hjertelig takk, og jeg tenker du som lytter på eller ser på, hvis du har forslag til tema vi kan ta opp med Espen, så gjerne send deg og går det, for vi ikke helt ferdige med å ta en prat med Espen fram. Så langt herifra. Kjære lytter, kjære seere, tusen hjertelig takk for denne gang. På gjenhør og gjensyn.